Hello, welcome back to the channel. Today, I want to share an interesting video with you all. I made this video a while back and it's about AI technology. I'm talking a different language, but I did turn on English subtitles for those who want to watch this video. I hope you enjoy it. Hei og velkommen tilbake. I dag så skal vi snakke om temaet kunstig intelligens. På engelsk oversettes dette til Artificial Intelligence og har forkortelsen AI, mens på norsk forkorter vi ordet kunstig intelligens til KI. Dette kan være noe du har hørt om før, eller det kan være helt nytt for deg. Før vi setter i gang så vil jeg derfor gi deg hovedideen om hva det er for noe. Kunstig intelligens er digitale systemer som utfører oppgaver som normalt sett krever menneskelig intelligens. Det vil si at teknologien kan lære av egne erfaringer og tolke hendelser, støtte og automatisere beslutninger pluss gjennomføre aksjoner. Du har kanskje hørt om menneskelignende roboter som kan svare på spørsmål og løfte armer som et menneske. Dette er målet med kunstig intelligens, å gjøre roboter mer og mer lik mennesker. Til og med smartere og flinkere. Tenk på en AI-robot som en veldig flink person. Kanskje en person med nærmest superhelt nivå av ferdigheter. Ok, nå som du har fått en liten innføring i hva det er for noe, lurer du kanskje på om denne teknologien er trygg. Likt som med andre utviklinger i fortida, så kommer kunstig intelligens med fordeler og ulemper. Tenk for eksempel tilbake på tida da ilden ble oppfunnet. Ilden kan brukes for å lage mat, for å varme seg, beskytte seg mot farlige dyr og for å se i mørket. Det er ikke helt dumt å ha. Men på den andre siden så kan ilden også brukes for å drepe mennesker og skape store ødeleggelser, som nedbrenning av byer og store skogsområder. Sånn er det med andre oppfinnelser og hverdagslige ting også. Sprøyter, kniver og til og med steiner kan brukes for både godt og vondt. La oss se på kunstig intelligens når det gjelder dette. Hvordan kan kunstig intelligens bli brukt i fremtiden? Jo, vi kan behandle pasienter på en enda bedre, mer effektiv og trygg måte. Kanskje AI-teknologien kan bli så avansert at robotene kan lese ansiktsuttrykk for å forutse om noen er selvmordstanker. Dermed så kan hjelp tilbys personen i tide. Jobben vår, heimeoppgaver og andre ting kan bli overlatt til en eller flere AI-roboter som gjør at vi får tid til å gjøre andre ting. Vi kan øke sikkerheten til befolkningen med avanserte algoritmer og systemer som finner kriminelle for oss. Også kan AI-roboten forutse kriminelle forsøk før de kriminelle faktisk slår til. Vi kan slippe å ta egne avgjørelser. AI-roboten kan finne de beste løsningene på problemer og løse det fort. Denne fordelen kommer med at AI-roboten er mye mer intelligent og kan se løsninger som vi normalt ikke kan tenke over en gang. Med effektive AI-roboter, mer sikkerhet og bedre løsninger på problemer, så vil kunstig intelligens også resultere i mer rikdom og fritid. Folk trenger ikke å jobbe like mye. Produkter blir produsert raskere enn noen gang, og sikkerheten sørger for mindre kriminalitet. Men selv om kunstig intelligens kan høres ut som drømmeverdenen, så finnes det likt som med kodeverdenen alltid det som vi kaller for loopholes. Så hva kan dette bety for maktforhold og demokratiske prosesser i det fremtidige samfunnet? Det er høyt sannsynlig at kunstig intelligens blir misbrukt i fremtiden. Regjeringer, store bedrifter som Google, Facebook, Twitter osv. har store mengder informasjon og data om hver enkelt person. Hvis Google føler for det, så kan de manipulere enorme deler av befolkningen. Det samme gjelder for Facebook og andre sosiale medier. Regjeringene kan også enklere kontrollere befolkningen og stoppe protester med den avanserte AI-teknologien. Kina er et godt eksempel på dette, hvor de allerede overvåker befolkningen sin og straffer de som viser de minste tegn til opposisjon mot regjeringen. Derfor så kan fremtiden bestå av mer diktatorstyre. I en verden full av AI-teknologi så vil også cyberangreper være større og mye mer ødeleggende.
Dette er et resultat av at menneskeheten vil ha mindre privatliv i fremtiden, noe som også gjør at vi er mer sårbare mot disse typer angrep. Det kan se ut som fremtiden innebærer en verden som er delt i to, eliten og de andre. Så hva vil egentlig skje når det gjelder de sosiale ulikhetene og arbeidsmarkedet? Et større klasseskille kan forventes i fremtiden. Med så mye AI og avansert teknologi er det mye enklere å undertrykke befolkningen. Og siden verden er styrt av en håndfull med personer, så kan de lett føle seg truet av en befolkning på rundt 8 milliarder. Forståelig nok. I tillegg så vil mange middelklassejobber bli tatt over av AI-roboter. De får derfor ikke direkte inntekt om å stole på at eliten fordeler godene likt. For de fattige kan situasjonen bli enda verre, siden de ikke får råd til å kjøpe den nye teknologien. Og dersom Elon Musk får suksess i sin plan om å lage mikrochipper som implanteres i hjernen, da vil de som ikke får råd til den teknologien, ligge langt bak alle andre. Når jeg først er inne på det, så kan jeg si litt om hvordan kommunikasjonen og interaksjonen mellom mennesker kan bli i fremtiden. Som jeg nevnte, har Elon planer om å lage mikrochipper som skal hjelpe folk å kommunisere med internettet. Altså skal det være mulig å finne informasjon på internettet med tankekraft. Men denne teknologien kan også utvikles til å kunne bli interaksjon mellom mennesker. I fremtiden kan vi derfor regne med å ikke lenger trenge mobiltelefoner eller fysisk interaksjon for å kommunisere med hverandre, og i stedet for kommunisere med hverandre ved bruk av tankekraft. Mennesker får mindre behov for å snakke med hverandre ansikt til ansikt. Kroppsspråk, øyekontakt og utseende vil derfor kanskje ha mindre å si om all kommunikasjon skjer med tankekraft. Også vil digitalt fotspor høyst sannsynlig øke, i motsetning til om du kommuniserer med noen ansikt til ansikt. Med det sagt, så vil jeg nevne et siste punkt. Bærekraftig utvikling. Mange tenker at AI kan være den store løsningen på klimakrisen, og det er ikke helt utenkelig heller. AI-roboter kan skape smartere løsninger på hvordan vi kan stoppe den globale oppvarmingen og klimakrisen. Men spørsmålet er om robotene vil ta hensyn til oss mennesker. Vi ønsker at AI skal fikse verden og gjøre planeten til en bedre plass. Og når koder for å beskytte mennesker og koder for å beskytte jordkloden kolliderer, så vil den ene overskride den andre. Mennesker ødelegger jorda, så tankegangen til AI-roboten blir å bli kvitt mennesker. For når alt kommer til alt, så er det vi som er problemet. That's the end of this video. Thank you everyone for watching. If you have any thoughts about this topic, feel free to comment below. Also subscribe and like if you enjoy my content. I hope you have a wonderful day. Bye bye. Adios.